jeg tok denne jobben, trodde jeg den handlet mest om å skifte gir. Det viser seg at den egentlig handler om endring. Jobben jeg gjør med på å forme fremtiden. Store utfordringer har vi nok av. Men også store oppdagelser, oppfinnelser og forbedringer som utgjør en forskjell. Jeg tok denne jobben for å bli en del av et team, men jeg ante ikke hvor stort teamet egentlig var. Ved å utfordre grensene for transport, berører vi liv over hele verden. Bare spør de som bygger, underviser og drømmer. De avhengige av at verdens tryggeste og reneste lastebiler utnytter hver dråpe drivstoff for å skape økt profitt og nye fremskritt. Faktum at dette handler ikke om lastebiler, men om mennesker, deres bedrifter, håp og fremtid. Dette ikke bare en lastebil. Det en bro som knytter sammen kontinenter. Ideer og forbedringer som virkelig utgjør en forskjell. Vi gjør kilometer om til kilowatt. Bedre sikkerhet om til økt produksjon. Renere transport om til et renere miljø. Når så mye står på spill, må alle samarbeide. Om å gjøre hver tur om til nye jobber. Bedre produkter og større ideer. Prøv å nevne en bransje eller et gjennombrudd hvor lastebilene våre ikke står i sentrum. Ved å føre ting sammen og skape nye muligheter. Så, for å møte dagens utfordringer, kan vi ikke bare frakte ting. Vi formidler oppdagelser, ideer og revolusjoner. Hva blir det neste? Vi vet hvor den kommer fra. Overalt. Fra alle oss som former fremtiden. Utfordringene vi står overfor enorme, men ikke i nærheten av så store som endringene vi skaper sammen. Da jeg tok denne jobben, trodde jeg Sverige var på den andre siden av jorden. Men når du kjører lastebil, legger du merke til noe. En rund planet har ingen sider. Det ikke noe oss eller dem. Bare mennesker som skaper fremskritt.